tar Magnus Carlsen beviset på at han er best i verden. Dubbel verdensmester for andre år på rad, hva sier du om det? Nei, det føles selvfølgelig veldig, veldig godt. Han vant med et halvt poeng foran Daniil Dubov, som i går mistet et halvt poeng for å ha avtalt remis i ett parti. Det å miste en potensiell verdensmestertittel med et halvt poeng på grunn av det der, er nok avskrekkende nok. Og så håper jeg selvfølgelig til neste gang at de bare gjør av med remitilbudene. Jeg vet ikke hvorfor man har det. Og så tilbyr han remi, Aronian. Så jeg er kynisk, så jeg tar imot remitilbud når det passer meg, spesielt da i siste runde. Men det er ikke noen grunn til at man skal ha lov til det. 17. gullet tar du i dag. Hvordan skal du feire det? Nei, jeg skal komme hjem til Norge, og så blir det vel kombinert nyttårs- og VM-feiringen.